Det har vært 4 år du har prøvd deg som leder for et stort forbund, og hva har vært de største utfordringene? Ja, det har vært en del sånne kulturforskjeller som måtte løses, men samtidig så vil jeg ikke legge mye vekt på det, for at egentlig synes jeg det har gått veldig, veldig greit. Nå er jo med et større forbund, med det 4. største forbundet i LO, med 55 000 medlemmer bak oss, så det er klart det gir oss et mye tyngre forbund enn alle de 3 tidligere forbundene var. Det største utfordringen fremover, hva blir det? Det er å slås videre for de sakerne som vi jobber for. Vi skal ha utbygging av olje- og gassressursene våre, Lofoten, Vesterålen. Vi skal ha på plass et industrikraftregime. Vi skal ha skikkelige lønns- og arbeidsvilkår. Nå har for eksempel kommet et offentlig utvalg som går til frontalt angrep på sikkerhetsregime i Nordsjøen. Det er helt uakseptabelt. Det er en utsatt situasjon. Vi ser hva som hender i Mexikogolfen. Og den eneste grunnen til at vi ikke har hatt tilsvarende ting her, det er at vi har sterke arbeidstakerorganisasjoner som hele tiden presser på for økt sikkerhet. For hadde arbeidsgiversiden fått bestemt, så hadde de slett ikke vært så strenge som de er.